Trondheim. Miljøpartiet De Grønne, men han er mye mer enn det. Han er den norske personen. Oi! Han er den norske personen som vet mest om Kurdistan. Han leser hver dag, følger med på nyheter. Han følger bedre med enn... Og de reiste rundt i en uke. Diyarbakir er, som de fleste av dere vet, en moderne by. Full av store bygninger hvor det bor folk som er jagd av hæren fra de kurdiske landsbyene og inn til storbyen. Diyarbakir er berømt for sin store bymur, som skal være den største bymuren, den største muren i verden etter den kinesiske mur. Om det er riktig vet jeg ikke, men det er i alle fall en kjempestor mur. Når vi kom inn til selve byen, så var det valgkamp. Og byen var preget av flaggene til det kurdiske partiet BDP, og de kurdiske fargene var overalt. Og de kjørte rundt store biler med bilder av de kurdiske kandidatene, og med tekst både på tyrkisk og kurdisk. Jeg ble veldig overrasket over hvor lett det var å være kurder i Tyrkia i dag. Selv om alle kurderne klaget over hvor få rettigheter de var, så var dette en voldsom opplevelse for meg å se at det både gikk an å vifte med de kurdiske flagg, og vise de kurdiske fargene, og snakke på kurdisk. Så den første Nevros-feiringen jeg var med på, det var oppe i fjellene, hvor vi møtte representanter for geriljaen. Det var ikke så mange mennesker der, men det var en intens feiring. Vi kom dit og ble møtt av voksne og barn kledd i kurdiske farger. Det hang PKK-flagg og BDP-flagg og bilder av Ørsaland overalt. Folk danset og var glade. Og det var et orkester som spilte kurdiske sanger foran det obligatoriske bildet av Apo Ørsaland. Så vidt jeg vet, så er det ikke så veldig mange år at det har vært mulig å vise dette bildet offentlig i Baku uten at man har fått alvorlige problemer med politiet. Så selv om dere som er kurdere fra Nord-Kurdistan er misfornøyd med fredsprosessen og framdriften i den, så må det være lov å si at det har skjedd en utvikling, at det er i gang en utvikling, at det er lov å håpe. Her ser vi representanter på geriljaen som er maskerte og kommer ned fra fjellene for å snakke til oss og fortelle om sin situasjon, om hvor lenge de er villige til å holde sine våpen nede mens de venter på at den tyrkiske regjeringen skal komme kurdernes krav i møte. Så dagen etter var selve Nevros-dagen i Diyarbakir. Jeg hørte det ble sagt her at vi var 3 millioner som strømmet til den store festplassen. Jeg telte ikke, men det var i alle fall forferdelig mange mennesker. Alle var glade, og alle danset. Og også her, midt i storbyen Diyarbakir, ble det vist både PKK-flagg, BDP-flagg, flagg fra de ulike delene av Kurdistan, flagg fra ulike kurdiske og tyrkiske partier, og bilder av Apo Ørsaland. Alle sang og var glade og ropte hurra for Ørsaland og Nevros Pirosjbe. Etterpå dro vi til Hasankeyf, byen som så i fare for å bli ødelagt av en stor demning. Det var også en fantastisk opplevelse for meg å få oppleve dette. Også i Hasankeyf var det valgkamp for BDP, og de kurdiske kandidatene vant også der. Hasankeyf ligger også, i likhet med Diyarbakir, ved Tigris, den store floden som lander det gamle landet Mesopotamia. Bak Hasankeyf så har folk bodd i huler i 10.000 år. Dette er et av de eldste kulturområdene i verden. Det er her jordbruket ble oppfunnet, det er her de første husdyrene ble temmet, det er her de første alfabetene ble lagd, det er her de første myntene ble slått. Det er her sivilisasjonen oppstod, midt i hjertet av Kurdistan. Og resten av dette kan vi se den dag i dag. Her ser vi et kristent kloster i nærheten av byen Mardin, som viser også det religiøse og kulturelle mangfoldet som er Kurdistan. Kom igjen, kom igjen.
Og her ser vi slettelandet og fjellene som viser for et frodig land dette er. For en fantastisk frodig bakgrunn Kurdistan har vokst fram fra. Og for en fantastisk mulighet det er for å utvikle et framtidig fruktbart Kurdistan. Nevraj Pirasbe. Yan, bi nerviti afan belki gerek işvetliğine geçtin. Yan, ilk eşi dostin, her gezik ki Kürtlü Nervit, Efsale, Seredana, Ahmet Ekir bin Bakuri Kürdistan'ı, Jibuku Bızan'ın, ka Xema Gelimel Bakuri Kürdistan'ı çiye. Her masa gelek dıştarı ser Kürda, Kürdü Kürdistan'ı denilmesin. Vicaş bunu diyem ki pasyayım ki, çaprak bu yani, Tursun takinden yan. بشار دوانی هجا براسی اگر وابیا بندالکان تال پیدنگ نکن مجبورین آهنگا کب وستین باوی آهنگا کما بسر توتویی بردوان بیتو دینا جه بیتکای داور لدائکان باوکان خوشویز دکی منالکان بانکن بولای خویا اگینا مجبورین آهنگا کما بوستین